jo begynner å bli litt kaldt ute. Barnebutikken i Kragerø forberedt på vinteren. De ligger i den sørlige strømregionen, som tidvis har hatt de høyeste strømprisene i landet. Vi har følt det var urettferdig. Vi har virkelig holdt på å gå dukken. Men nå kommer Statnett med en gladnyhet. Europa bygger ut så mye sol- og vindkraft at kraftprisene der kan komme ned mot null eller lavere i mer enn 30% av tiden i 2029. Effekten ses allerede her hjemme. Dette vil Norge nyte godt av. Vi vil få importert denne billige strømmen, og den treffer Sørlandet først. Butikkdriveren gjør det hun kan. Sånn som den her har et lite hull. Men jeg syr og har tenkt å reparere, sånn at jeg kan få nytt liv igjen. De endrer konseptet og slutter med leker, og vi selger bruktklær i tillegg til nye. Og de har også flyttet til et nytt lokale med LED-lys og vannbåren varme. Folk har mye dårligere råd. Spesielt kanskje barnefamilier som merker press og føler de må spare det de kan. Og da er det klart hjembruk er jo en fin måte å spare penger på. Snart kan altså den sørligste strømregionen, som er koblet tettest på Europa, bli prisvinnere. Men, advarer Statnett, gjennomsnittsprisen er forventet å være den samme. Det vil bli tider med høyere priser også. Dette er en kjempemulighet for de som har mulighet til å være fleksible, og det gjelder veldig mange av oss, at vi kan lade elbilen på riktig tid, varme opp varmt vann på riktig tid, og så videre. Nå håper hun at strømkablene til utlandet kan være med og bidra positivt fram til 2029, når effekten slår inn for fullt. Jeg håper at vi er her da, og kan dra nytte av det.